got first? Det er en helt annen hest når jeg har den. Men jeg fikk ikke noe bedre på den. Det var kjøret litt noe mye ord. Ja. Nå blir det litt annerledes enn når jeg bare løfter vognen. Selvfølgelig.
Ja. Vi har ikke akkurat kjørt nå enda, men vi har hatt to i gang og hatt litt slakk i tauet, sånn at folk beveger seg litt mer. Og det ser vi jo at det gikk ikke så bra, så vi må nok gjøre det her flere ganger. Ja. Liv er inne på at det ikke andre enn meg som har fått til det her med å hese det. Ja, det vet vi jo ikke. Det kan jo være andre som har like mye tålmodighet og forståelse for at vi må ta den tiden det tar. Og her har nok vært vanskelig å få til vogn på skikkelig, selv om vi ikke hadde opplevd noe, men det har vært i vogn en gang før, og å komme seg løs eller ødelagt, jeg vet jo ikke detaljene, så blir det ikke enklere. Og vi skal fikse denne her vannet. Det skal ikke være reis, det skal ikke bli kjøret her, så det er jo... Jeg bruker kanskje litt mer tid enn jeg hadde tenkt noe, for